Og det begynte da med at jeg så en person som var meg veldig nær, bli brent på bålet, og jeg hørte dens stemme skrike. Da. Jeg tenkte at dette her er noe som er helt i tidligere liv. Dette her var altså, da var jeg veldig bevisst og på en måte begynte å bli litt visere enn jeg var de første gangene da, så at nå kunne jeg sette ting i litt annet perspektiv enn tidligere, så jeg kunne være mer observatør og ikke ta den smerten inn over meg på samme måten. Og så var jeg usikker på om jeg var den bøddelen på en måte da, som utførte dette her, eller om jeg var en observatør og begynte å dvele ved det, ikke sant? Og da kom skyld og æren inn i dette sterke traumet. Så hele tiden bare jobbe med det og befri meg for det, det er årsak virkning. Vi trodde at vi gjorde det beste, alle sammen, ikke sant? Vi trodde at dette var nødvendig for å redde verden og alt mulig slags rare ideer vi har hatt. Men det var en heks da, som ble brent på bålet, levende, etter å ha gått gjennom mye annet smertefullt. Det endte opp med å bli brent levende, for man tilstår hjernen når man blir torturert lenge nok. Så tilstår man jo ting som ikke er sant også. Så det var jo sånn man gjorde. Man torturerte folk til de sa ja. Og så brant man dem levende på bålet. Og dette her fikk jeg da... Og den stemmen og det skriket, den ble aldri ferdig. Jeg gikk rundt med det skriket inn i øret. Forferdelig skrik. Og så en som jeg faktisk er glad i også, og som skriker denne smerten, så det var ganske tøft. Men jeg klarte på en måte å distansere meg litt, for at vi er alle ett da, så det er jo, uansett hvem denne er, så er det en del av meg, ikke sant, og så videre. Sånn at jeg klarte å ikke ta inn over meg det så veldig hardt ved å tenke det igjen da. Så etter hvert så begynte jeg å balansere på en måte energiene rundt meg, orden og balanse, og jeg gjorde masse ritualer og sånne ting som jeg trodde på, og teknikker som jeg kjenner, og teknikker jeg fant opp selv for å balansere energien rundt meg. Og så etter en stund med jobbing med energi, så gikk den stemmen, jeg kjente liksom energien gikk inn i øret mitt, og så i forkant av det så hadde jeg også blitt tom i hodet. Det var akkurat som det var en tom kule inne i hjernen min. Altså hjernen min var borte, hodeskallen var helt tom, sånn kjentes det ut. Og da gikk den der skrikende energien inn i øret mitt og inn i hodet mitt. Og jeg tenker ikke så mye på godt og ondt. Jeg tenker bare at også det onde som vi oppfatter som ondt også har en funksjon på en måte. Altså jeg var ikke redd for at noen skulle ta av min bevissthet eller noen ting. Jeg bare lot det gå inn. Og så ble det sånn en liten knappenårshode av den energien da, men jeg kjente at den hadde den lille sjelen som det kunne oppfattes som da var brent levende, på en måte ble av Gud sendt inn i det evige fortapelse. Og jeg kjente den vonde fortvilelsen av å tro at man var evig fortapt inn i den lille knappenårshode. Og det var veldig vondt å kjenne på da, den evige fortapelsen, det var veldig tøft. Så kjente jeg at jeg kunne begynne å styre den der lille knappenålshodet som var inni her. Det gikk liksom rundt, sånn sakta seg selv, kantene på den kulen som var inni hodet mitt, det tomrommet. Og så kjente jeg at jeg kunne dra opp hastigheten på den. Så fikk jeg en sånn intuitiv idé, vil jeg kalle det, om at jeg skulle dra opp hastigheten på den knappenårshodets store sjelen. Så dro jeg opp hastigheten, og så jeg brukte også mantra i det her. Takk for overlyshastighet, takk for overlyshastighet. Så fikk jeg den til å gå med overlyshastighet, og da gikk den så fort han hentet seg igjen selv. Så den ble faktisk to knappenårshoder. Så tok jeg de to knappenårshodene, og så fikk jeg de til å gå med overlyshastighet og hente igjen seg selv, så ble det fire. Og sånn fortsatte jeg til hele, den fordoblet seg hver gang, til hele det tomrommet inne i hodet mitt var en stor kule. Da jeg øka massen på den der lille knappenårshoden, så blir
bli som en håndball som du gikk rundt inn i hodet. Det som var fint med det på en måte da, var at den fortapelsessmerten og fortvilelsen jeg kjente inn der, den fordelte seg ut på et større areal og i en håndballstørrelse. Jeg kunne også rulle da hele den der kulen, og den hadde fargen gul da. Så begynte jeg å se for meg at dette her var faktisk en sol, og jeg skulle jobbe med den energien, fortsette å jobbe med den energien. Det tok et par dager før jeg fikk den til å bli en hel sol, og den gikk rundt inn i hodet mitt, og det begynte å bli ganske plagsomt, for at det her, jeg opplevde, jeg var på en måte i en merkelig dimensjon, som ikke var noe særlig god å være i. Men jeg følte at jeg hadde en funksjon, så jeg var trygg på det. Hadde jeg snakket med en psykiater om dette her, så hadde jeg sannsynligvis blitt tvangsmedisinert ganske fort. Det som også var veldig vanskelig, det var jo det at jeg kjente ingen som kunne forstå hva jeg holdt på med, og jeg var aldri helt sikker på om jeg var på rette veien eller noe. Så det var ganske tøft, og jeg følte at jeg så døden i øynene. Jeg hadde på meg at den energien inni hodet mitt kunne eksplodere noe som helst, og jeg frykta også det at jeg skulle gå rundt med den opplevelsen resten av livet. Så da er det jo veldig viktig at folk som får sånne opplevelser, at du får snakke med noen som vet hva det her er, og som har vært igjennom det, så kan man gi dem trygghet på at dette her går an å komme igjennom. Så det er jo så viktig med erfaringsveiledere for dem som har psykoser. Ja, det mener jeg også. Vi jobber jo for det hvitvørende. Jeg skal fortsette litt med denne traumen. For det var en slags traume, vil jeg si da. Om det hadde en funksjon for virkeligheten, annet enn virkeligheten innenfor meg, eller om det var noe større i universet, det vet jeg ikke om jeg får svar på noen gang. Men jeg hadde opplevd at dette her var noe som jeg jobbet med på flere dimensjoner. Og jeg spurte hvorfor opplever jeg det her? Det er bare du som kan det her, fikk jeg se om nå. Det er bare du. Det finnes bare deg som kan det her. Ok. Da får jeg jobbe videre. Så jeg hadde en slags kommunikasjon med noe på utsiden av meg selv med, i bevisstheten da, på en måte. Så jeg hadde en viss støtte da, derfra da. Det er bare du. Og det er på en måte, for det finnes bare deg. Vi er bare en av oss, ikke sant? Men da var jeg oppe i den dimensjonen hvor det var bare en av oss. Og jeg var på en måte i skaperkraften. Så etter hvert så fikk jeg på meg at jeg skulle dra opp hastigheten på den kula da. Og det ville på en måte gi sola en ny energi. Altså, da var det sola i solsystemet vårt, dette her nå. Det ble til det. Så det var på en måte, jeg var i dimensjonen av en slags skapelsesprosess. Så vil vitenskapsfolk si at sola vil dø og bli en sånn stor dverg, eller hva man kaller det. Men jeg hadde på en måte den prosessen, den skulle endres slik at sola fikk en ny kraft og ville leve evig, og det var min oppgave. Og den måten jeg skulle gjøre det på var å få den kula til å gå så fort da. Og jeg fikk den opp til å gå veldig fort, og da følte jeg at der skal den være. Men så fort jeg slutta å gi det kraft, så sank hastigheten igjen. Så jeg måtte, det var veldig slitsomt å gi den sola kraft, så den gikk i riktig fart. Så da begynte jeg å jobbe med det. Så jeg begynte å si, takk for kontinuerlig fart, automatisk, kontinuerlig og automatisk. Så etter å holde på med det, jobbe med det cirka et døgn, så klarte jeg da å få den der sola opp på kontinuerlig hastighet. Da skjønte jeg at jeg var ferdig av det her. Det gikk jo, den utviklingen gikk jo faktisk fremover, så det var fremdrift da, i det jobbet. Det jeg jobbet med, det ga resultater, så selv om jeg ikke visste hva som skulle skje, helt sikkert, så var det på en måte bevegelse der. Så det motiverte meg til å fortsette. Så etter hvert, når den liksom lå der og hadde den hastigheten, så hadde jeg på følelse at jeg kom til å sprenge lufta når som helst. Jeg begynte å bli redd for det da. Og så tenkte jeg dør heller i den prosessen her enn å gå tilbake igjen. Så da bare liksom la jeg meg ned og prøvde å bare slappe av så godt jeg hadde med den der snurrende kula som gikk noe granskere enn fort og bråka over jorden.
susa og skrapa bråbeinet. Så når jeg liksom klarte å legge meg ned og slappe av, så bare kjente jeg at det kom noe på høyre side. Og da så jeg at det kom masse raketter, og det var på en måte atomvåpenraketter da, som bare kom og gikk inn i... Jeg skjønte at vi skulle inn i sola. Fremdeles så var det litt av den der fortapelsesenergien inni der også, så det var også ganske slitsomt å kjenne på det hele tiden da. Selv om det på en måte var ikke mine følelser sånn, men jeg kjente jo likevel det som var inni. Så kom disse rakettene, akkurat som alle atomvåpene fra jorda ble sugt inn i hodet mitt. Og så kom de da, så smelta de og eksploderte av varmen av den sola. Før det nådde på en måte, det kom aldri en rakett inn, men den liksom smuldra opp før den nådde fram da, så jeg kjente bare trykket av energien da. Og det var akkurat som jeg opplevde at hele den siden her sånn brant opp, det kjenner jeg måtte liksom kjenne etter at ikke det hadde brent opp, for det kjente sånn ut, og det var helt svart oppbrent. Men sånn var det på energiplanet, mens i virkeligheten så, hvis noen hadde kommet og sett på meg, så ville jeg sett i hvert fall ut sånn med ikke noen brannsår. Så skjønte jeg at nå er tiden inne. Etter alle disse atomrakettene hadde blitt ferdig med å gå inn i sola, så følte jeg at nå skal dette ut av hodet mitt. Så da satt jeg meg ned igjen liksom, for jeg liksom satt meg litt opp når dette kom da, og så la jeg meg ned igjen. Så sa jeg, og det som hører med til historien var at de atomrakettene hadde nøytralisert, så at den fortapelsesfølelsen var forsvunnet. Det hadde på en måte helbredet den fortapelsesfølelsen som var så vond å kjenne på. Og da på en måte, det måtte jeg gjøre for å få bukt med det der, ideen om evig fortapelse. Det er en frykt som jeg har gått og bært på underbevist uten å være klar over det. Men sånn ble jeg kvittet traumen. Når jeg var ferdig med det, så sa jeg takk for at sola går ut av hodet mitt. Takk for at sola går ut av hodet mitt. Så kjente jeg da at den kula beveget seg ut. Og jeg så på mitt indre syn da, på en måte, eller på det andre synet, det som vi ser med det tredje øyet, da så jeg at den sola forsvant ut og liksom bare gikk ut der den skulle være da. Så var jeg befridd fra det. Og så kom det masse sånne små miniatyr-UFO-er som kanskje er like stor som cellene i kroppen vår på en måte, kanskje enda litt mindre, som bare fløy liksom gjennom skallen min og begynte å produsere opp hjernen min igjen, og da fikk jeg ny hjerne. Og så var tomrommet inne i hodet mitt borte, og så var jeg befridd fra det. Så kom jeg mer og mer ut av psykosen og over i det normale. Og det der var altså, en episode i en psykose som varte, og som hadde mye mer dramatikk i seg enn det jeg forteller her nå, for det var på en måte masse dramatikk som skjedde samtidig også, som var involvert i det store her, men det blir... Jeg kan skrive en bok bare om den ene hendelsen, hvis jeg vil. Hvor lenge var det den prosessen? Altså, den prosessen fra hekseribrenninga, så det kan ha pågått en ukes tid. Og det var på en måte i der jeg kjente at det var på en grensa til at jeg skulle gå i lufta, kunne det kanskje være to dager på toppen, på høyden. Og dette er typisk sånn jeg har opplevd å jobbe meg gjennom psykosen, og det er litt typisk for også de gamle prosessene som vi kan skrive om, sjamanens reise og så videre. Og det jeg opplevde var at jeg kunne gå med den sola og den jobbinga, eller det som skjedde i det, så kunne jeg gå og lage meg mat og liksom gjøre fysiske ting samtidig. Sånn at jeg klarte å leve i to verdener samtidig da, og forholde meg til det uten at jeg på en måte, hva kalles det, blamerte meg i den fysiske verden. Jeg klarte liksom å holde det på meg selv, slik at de rundt meg ikke så det, for jeg vet hvor hysteriske folk er når man har fått en diagnose som jeg fikk da.